Da er nok helg snart over. Det er søndag kveld, tidlig søndag kveld. Klokka er sånn snart 6:30. Helga har vært helt grei, for å si det sånn. Lørdagen, da drog samboeren på valpebesøk til dame på Moelven. Hun skulle helse på valpa etter en hand våres, før de drar oss nye eiere. Så hun var der i en 3-4 timer i går efter. Drog hun 2:30 til jeg kom av sånn mellom 7:30 og 8:30. Jeg var hjemme og sov litt etter hun drog, og så sto jeg opp også. Og til middag, røkte pølser og potetmos. Og så begynte jeg med radioprogrammet, fikk faktisk laget ferdig radioprogram før hun kom med mat. Satt på stua og leste studiostikker. Bikken var faktisk rolig akkurat mens jeg leste stikkene mine, nesten som skjønte at det måtte være stille. For hun bjeffet mye både før og etter. Men akkurat mens jeg satt og leste inn, så var de faktisk stille. Det var bare en gang jeg måtte ta opp at jeg ene stikker, for det hadde vært bjeffing. Og så var det litt TV-titting. Ny episode av Shetland var det i natt. Så den så jeg det aller siste gjorde før jeg la meg. Den var ferdig sånn 4:20, og da måtte jeg gå rett i seng. Så pusset jeg tenner og leste litt i boka mi og la meg til å prøve å sove. For i dag på søndag så skulle vi til Gøsdalen. Vi skulle til svogeren min i Follebu for å hente 2 bikkjer. Som samboeren min skal ha med på utstilling for han til helgen som kommer. Så da var vi og tok med 2 tisper hjemme, og mens vi var der så fikk vi servert nydelig hjemmelaget grønnsakssuppe med pølsebiter og diverse grønnsaker i. Det er en sånn spesialitet han driver og lager, som vi ofte får, og det er veldig godt. Det står til pølsebiter, oppskjært røkt pølse, og så er det brokkoli, gulot, potetbiter, vannkastanjer, mini-mais. Jeg lurer på om det er det, for det er, han bruker 2 typer grønnsaksblanding. Han bruker en sånn wok-blanding, og så bruker han lapskausblanding i tillegg, som han kjøper på Rema. Og så lager han selv suppa, tar grønnsaksbuljong og litt sånn forskjellig. Noe sånn chili explosion, en sånn krydder han bruker. Men han bruker ikke store mengder, men såpass at det blir smak på det. Jeg vet ikke, jeg er noe glad i chili til vanlig, men den chili explosion, den plager meg ikke noe, for den kjenner jeg til at det smaker chili til. Det er bare at det blir litt krydder på suppa, liksom. Så jo, 3 tallerken, 3 porsjoner da, med det. Blir aldri mett av den suppen, jeg kan ete og ete uten å bli mett. Jeg må bare ete litt og så stoppe. Selv om jeg ikke blir mett, for det er fryktelig godt, men det er ikke noe mettende mat. Jeg blir liksom litt mett i magen til det. Så var vi der. Ja, vi var der vel. Vi kom dit sånn 14:45. Og så drog vi at sånn 16:45. Så vi var der i 3,5 time. Det var akkurat passet lenge, for bikkjen var at hjemme, og de skjønte jeg buffet en del, for jeg var inne på kameraovervåking som vi har. Og jeg hørte på dem og kikket på dem, men da var det bjeffing hver eneste gang jeg var inne på dem. Derfor hadde jeg litt vondt at jeg skulle hjemme så fort som mulig. Og heldigvis fikk jeg meg samboeren ganske fort ned. Jeg hadde sett en frist om at jeg skulle hjemme til badehotellet 8:00, og der rakk vi med god margin. For vi var hjemme 5:55, og hadde 2 timer å gå på. Derfor er jeg nå ute og går en tur, og før jeg begynte å gå tur, så var jeg og tømte søppel i bilen min. For der har jeg samlet opp søppel hele vinter, sånne ting jeg etter, is og sandwich og sånne ting jeg har kjøpt meg ute, så har jeg vært liggende hans papper og emballasje i gulvet bak framsetet, bak passasjersetet. Så jeg får tømt all den søpla nå, og da får jeg kastet den. Og så skal jeg inn natt nå etterpå, og da skal jeg laget med resten av pølsen og potetmosen som jeg æret ifra i går. Jeg kjøper en sånn pakke med 5 røkte pølser uten skinn. Og så bruker jeg 2,5 pølser til 1 måltid, og da er det 2,5 pølser til i dag. Og så er det 1,5 påse med potetmos. For den laget potetmos kun etter meg selv, så veger jeg opp 45 gram av potetmospulver. For det er akkurat halvparten. Og så gjemmer jeg at den andre halvparten tar senere. Og det betyr at jeg kan ha pølse og potetmos både lørdag og søndag. Uten at jeg overspiser da. For da blir det passe stor porsjon begge dager.
Jeg har hatt litt uro inni meg i dag. Jeg har tenkt en del på den hjerteundersøkelsen jeg skal ha på. Jeg har lagt ut en status om den på Facebook mens jeg var oppe i Gøsdalen, for når jeg er der så ender jeg pusler litt med Facebook, så om jeg egentlig er borte fra Facebook så ender jeg å logge min natt og legge ut en status eller to mens jeg er der for å få tid til å gå. Og da la jeg ut en status om den hjertetimen jeg skal ha på den undersøkelsen. Og da kom det litt kommentarer på det om at de trodde jeg kanskje skulle se om jeg hadde noen tette årer og sånn. De måtte blokkes ut nå. Det var noen som hadde litt erfaring med forskjellige ting. Jeg ble litt urolig på grunn til at jeg fikk vete at jeg kanskje skal sjekke veldig mye. At det er veldig mye som skal gå til gjennom. Så jeg gruer meg litt til det. Kanskje ikke selv undersøkelsen, men å få vete resultatet etterpå om det er noe gærlig med meg. Så jeg har plaget tankene mine en del oppi der i dag, så jeg har ikke hatt det helt godt med meg selv. Det var godt med mat, og det var koselig å se svogeren min og kjæresten også. Men jeg har hatt litt uro inni meg i dag på grunn til den der hjertetimen jeg skal ha ut i juni. Så slik er det med den saken. Men nå er helgen straks over, og jeg er klar for en ny uke. Og det tror jeg går bra. I morgen skal jeg få spille opp på Moelv på formiddagen. Og så får vi se hva uka ellers byr på. Det skal jeg ta i en annen video, så jeg tar ikke dette her. Så da kan jeg si vel blåst om denne helgen her.